Alright, vi inne fra Nordnettlav her igjen, og jeg sitter med ingen ringere enn Hans-Wilhelm Steinfeld. Kult at du her sammen med oss. Du har nettopp vært på scenen og snakket om Russland. Vi har fått inn en del spørsmål, og jeg tenkte vi kunne følge opp med noen oppfølgingsspørsmål her i etterkant. Først kanskje et spørsmål om, har du investert i russiske aksjer noen gang tidligere, kanskje? Ja, investert og tapt. Vet du hva? Altså, frem til finanskrisen i 2008 var Russland veldig attraktivt marked for aksjeinvesteringer, og jeg jobbet en del med noe som heter East Capital Partners, og de var gode, de hadde mye folk der. Det de gjorde var å kjøpe aksjer i underprisede selskaper, men de holdt seg unna olje og gass. Men så kom jo stupet da høsten 2008, og de aksjene karret seg vel opp igjen mot, altså de falt 60%, og så kom de vel opp igjen til 60 før jeg solgte. Altså, Russland virker for veldig mange som et attraktivt investeringscase nå, fordi kursene har jo falt ganske mye, og det ser på papiret billig ut, men de sliter jo litt med å få litt fart i denne økonomien sin, og de er jo ganske råvarebasert. Er de opptatt av det her selv, hvordan aksjemarkedet går? Ja, de er alt for råvarebasert. Det går jo i olje, gass og tungmetaller. Norsk-russisk handelskammer hadde et svært symposium 2013 i Moskva om høsten. Og da var budskapet fra de russiske bankene at heller ikke russerne investerer der. Og ta nå en stor investeringsbank som Renaissance Capital Bank, med nordmann Hans Jochen Horn som vicepresident. Han sitter i Nairobi i dag, og kapitalflukten er stor. Du, samtidig så verker vi jo at mange av kundene våre i forhold til en eventuelt Russland-investering, da, så tar man inn etiske spørsmål rundt en del av de rundt den geopolitiske situasjonen og det som man foretar seg der. Er man opptatt av liksom den merkevarebyggingen man gjør i Russland på myndighetshold der, eller? Jeg vil vel si, og sier ofte i foredrag til norske bedriftsledere, de må lære seg sanksjonenes virkeområde og strafferammer og spare seg en tur til Ullersmo. Men ellers ser jeg ikke etiske problemer med å investere i russisk næringsliv. Det er vårt svære naboland, og vi må jo håpe at det russiske markedet normaliserer seg og kommer til å representere en interessant etterspørsel. Nå er det veldig dårlige priser på gass, men både Gorbatsjov, Jeltsin, Putin, president Medvedev, de sa alle fire til meg, vi russere får aldri opp en kubikkmeter gass fra bunnen av Barentshavet uten en oppkobling mot norsk industrikompetanse og internasjonal investeringskapital. Når den dagen kommer, hvis den kommer, så er Norge i kritthus igjen, for å sitere Russlands ambassadør i Oslo, Vyacheslav Pavlovskij. Han tror at når denne kalde krigen er over, og den tar jo slutt på et tidspunkt, så vil det være kort vei å hente opp igjen det gode samarbeidet mellom Norge og Russland. Og Norge og Russland sitter jo litt i samme båt i forhold til en lav oljepris, og ønsker å håpe på en litt høyere oljepris, kan man jo også si. Det er klart vi gjør det, men til forskjell fra russerne så har vi en innovasjonsprosess i Norge som de misunner oss. Og det er også en potensiell arena for samarbeid. Vi har sett nå at giganter som Rosneft og Lukoil har fått kompetanse som operatører på norsk sokkel. De er interessert i Norge, de på lengre sikt. Og jeg tror jo det at for norsk næringsliv, som det var, så vil det russiske markedet igjen bli sentralt. Men spørsmålet er, hvor lang tid tar det? Nysgjerrige spørsmål rundt russerne selv. Hvordan plasserer de pengene sine? Sparer de i boligbank? Er de i aksjemarkedet i hele tatt? Har du noen inntrykk av det? Ja, og en del, som i Kina, en del har jo lånt penger og tatt penger. Det som er problemet for middelklassen er at der er ikke sosial boligbygging for vanlige mennesker. Og dermed bruker de mye av sparepengene sine på det vi kaller for halvvarige forbruksgoder, biler, sånne ting som det, reising, de konsumerer det. Fordi boligrenten på 15% og en inntekt i Moskva-regionen på 30-40 000 rubler per måned, du kan dele på 6, så har du bruttosummen, gir ikke russere mellom 20 og 45 år håp om eget hus være før de er 45. Og det er vel ganske store forskjeller også i Russland. Det er enkelte som har veldig mye penger, mens andre egentlig bare sliter litt med å få hverdagen til å gå rundt, og at det ikke snakker om sparing og investering. I aller høyeste grad, og med det fall i rubelverdien, så har jo middelklassen fått det tøft også. I tillegg ligger 25% under den grensen for eksistensminimum, samtidig som du har de nyrike,
som på 90-tallet fikk karre til seg 90% av nasjonalformuen, og de utgjorde bare 2% av befolkningen. Ja. Supert, Hans Wilhelm, vi elsker å ha deg her, det kjempekult. For dere som interessert å høre mer om Russland, så kan dere se hele Hans Wilhelm sitt foredrag på YouTube også.